Hjertelig velkommen skal dere være til 5080 sin adventskalender! Og i dag så begynner vi med luke 1, som vi skal si. Nei, du skal ikke si det. Poenget er ikke å si det. Dere der hjemme skal gjette hva luke vi trekker. Kanskje blir nummer 5, kanskje blir nummer 7. Nei, det er ikke det som er pointet med... Det er ikke det som er spenningen i adventskalenderen. Hæ? Det som er spennende, det som er inni. Hva er det som er inni? I adventskalenderen så begynner man på luke 1, alltid luke 1. Sånn er adventskalenderen. Ok. Så da begynner vi med luke 1. Vil du trekke, Ståle? Kan trekke luke nummer 1. Nå trekker vi luke nummer 1. Spennende kassen inn i. Det ble et lite løv. En lite løv! Ikke mange av dere som trodde at det var et løv bak nummer 1. Et lite løv. Og det, in the Christmas spirit, så skal vi ta og donere det løvet til en veldedig organisasjon. Vi skal sende det til... Redd, spiste du sjokoladen? Ja. Så da, hva skal vi da sende til... Hva skal vi sende til Redd Barna, da? Du kan bare ta en av de andre. Nei, det går ikke. Det er jo mange, nei. Men, det er 24 sjokolader. Mhm. Ta nummer 2 i dag, for eksempel. Sånn som vi gjør det i adventskalenderen. Ta vi nummer 2. Det er riktig, det er sånn det er. Men, det er 24 dager til jul, og så er det 23 sjokolader fordelt på de 4 dagene, sant? Mhm. 24 dagene, så det går jo ikke. Ja, men da tar vi det problemet når det kommer. Det er jo ikke noe stress. Ja, men jeg kan forklare det etterpå. Men det er jo bare bestemmer jeg da. At... Da... Følg med i morgen, for da skal vi trekke luke nummer 2. Og da skal vi donere den sjokoladen til Redd Barn. Greit da. Det ordner seg med det luken, sant? Det er jo ikke noe stress.